Yes, da er det mandag og en ny vekka, og i dag så får vi faktisk en ny kollega, en vikar, så kanskje vi får sett henne etterpå, det vil jeg håpe. Jeg synes det er så kjekt når det kommer nye kollegaer, og det er ikke fordi at jeg er lei av de kollegaene vi har til vanlig, jeg er veldig glad i mine kollegaer, men det er så kjekt å liksom ta imot nye og ønske velkommen inn i fellesskapet. Og ønsker velkommen inn i den saken vi jobber for da, å gi evangeliet til det jødiske folk. Så jeg gleder meg veldig. Utrolig kjekt. Og nå blir det jo en del nye ansatte i løpet av dette året her. Så det er jo fantastisk at vi kan ønske flere velkommen inn i fellesskapet, i arbeiderfellesskapet. Og så håper jeg at du også har lyst til å være med og ønske deg velkommen. Det hadde vært veldig fint. Ta hvertfall godt imot deg når de kommer rundt på møter og sånt, der du er. Du er en morgen med litt kaos, sånn er det av og til. Så jeg hadde litt trøbbel med bilen, så jeg måtte levere rast. Og så er det ingen på kontoret. Og så skal det komme folk der for å fikse skriver og frivillige og sånn. Av og til så må jeg bare innrømme at ting går ikke helt sånn som det skal. Og det er litt vanskelig på en måte, fordi at den har et ansvar for at ting skal gå som det skal, så noen ganger kommer jeg litt kort. Jeg kjenner vel litt på det i dag at det kommer litt kort, for ikke alt er helt på stell. Men jeg får håpe det ordner seg. Vi har noen kollegaer som stiller opp alt for masse egentlig, og som virkelig tar ansvar, som bare finner en god måte å kunne vise og sette pris på det, og strekker seg mye lenger enn en egentlig kan forvente. Så det får jeg tenke litt på, men ja, sånn er det av og til. Så nå er det en bil på verksted og litt forskjellig. Sånn er det noen ganger dessverre. Våken, Marte. Kjempevåken. Så fint. Hva er det du har gjort de siste dagene? Du har vært på turné for Helgeland, i lag med eleverne, reist rundt i en veka. Så det var supert da. Ja, var det noen som søkte på den linjen som skal til Israel? Ja, vi har fått nesten 50 søkere nå. Så det er veldig bra det. Det er ikke verst. Nydelig. Nå må vi hente en bil som er på verksted. Kjempegøy. Kjører du? Jeg kjører. Tipp topp. Snakkes. Vi snakker litt om First Israel, hvordan vi skal legge opp undervisningen der videre. Og så har jeg jobbet en god del med å forbedre litt utstyr og sånn, og nok jeg har det jo sett allerede, men nå har vi fått litt mer. Så det er mye video. Vi har tatt bilder, vi har fått nye medarbeidere. Det er veldig kjekt. Janne heter hun. Og det kommer nok ut på, det er i dag det kommer ut på Facebook og sånn, nesten i spilling, så får vi se. Sånn at vi får til den videoen som kommer ut. Men i dag tenkte jeg bare skulle vise dere hvor det utstyret vi har fått til video og sånn. Det er jeg som har handlet inn og brukt tid på det. Målet var å holde det så lavt økonomisk som mulig, men likevel så godt som mulig. Så får vi se litt hva vi bruker. Sånn, her ser det sånn som det ser ut på kontoret. Stort sett, det er en ganske billig mikrofon, men vi har kjøpt Newer, så har vi kjøpt fire sånne stativ. Det koster faktisk bare 300 kroner for fire stativ, som vi skal bruke til podcast senere. Her
mobilholder, så det blir litt samme frame hver gang. Og den står på estativ, sånn. Ingenting hører til denne her. Og det er sånn litt LED-lys som koster minimalt. Jeg husker ikke, jeg tror det var 200 kroner den koster der, så jeg kjøper to sånne. Ja, to sånne, og så har jeg kjøpt disse. Som er også newer. Som er LED-lys, jeg må se om jeg får skrudd på. Det er vel egentlig det som jeg har kjøpt så langt, pluss noen sånne lav-mikrofoner som vi har. Så jeg håper at det kan bli brukt. Nå satt vi her for noen dager siden og planla litt innhold. Så nå er planen at vi skal lage litt videopodcaster i alle fall. Så vi må bare prøve litt. Vi mangler også egentlig en Zoom-opptaker til å kunne gjøre det skikkelig. Det er litt risky med PC-en da. Men ja, vi skal i hvert fall opp på gamet.